jeg heter Malene Fjellstad. Jeg kommer fra Tromsø, og jeg svømmer. Og jeg går på NTG Bærum. Mine beste prestasjoner, det er i fjor på langbane-NM i 2015. Da fikk jeg bronse i juniorklassen og kvalifiserte meg til finale. Og der kom jeg blant seks som seniorene. Mitt forbilde er Alexander Dahle Oen og Ingrid Thunem. Grunnen er veldig enkel. Selv om de er helt forskjellige, så har de noe felles. De begge er veldig positive, og de smiler. Han Alexander Dahle Oen før han døde, han ga aldri opp. Hver gang han sto opp og skulle på morgentrening, så sa han alltid «I dag skal jeg trene bedre enn mine motstandere». Min heiagjeng er familie og venner. Så er det trenere og selvfølgelig klubbkameratene mine. Mine mål for fremtiden er at jeg skal kunne bli en så god utøver som jeg overhodet kan bli. Og jeg har veldig lyst til å komme på internasjonalt nivå, og min største drøm er selvfølgelig å komme med til OL.